du blir liksom mistenkt for at det noe psykisk, altså når du kommer inn med et veldig sånn bredt symptombilde, sant? At det her feiler det meg litt overalt, så det jo lett å tenke at dette her noen som ikke tåler spesielt mye, eller her sitter det nok litt i hovedet. Da lytter du til Sunnhordlandpodden, en podcast med fokus på å fremsnakke og heie på folk som brenner for noe her i Sunnhordland. Du som lytter vil bli bedre kjent med de som står på som gründere i næringsliv, idrett og kulturliv. Målet mitt at podcasten skal bidra til en fremsnakkingskultur, bulyst og økt kjennskap til alt det spennende som skjer i Sunnhordland. Vil du vite mer om podcasten og hvordan du eventuelt kan bli en samarbeidspartner? Sjekk ut sunnhordlandpodden.no. Og jeg setter stor pris på om du med og deler podcasten med noen som du tror kan ha glede av den. Nok om det, her dagens episode. Den 8. mars på kvinnedagen så var jeg på et seminar med Marte Halstensen om kvinnehelse. Det var ekstremt bra og veldig viktig. Så derfor har jeg invitert Marte med i studio, så velkommen til Sunnhordlandpodden, Marte. Tusen takk. Hvordan opplevde du da seminaret forresten? Overveldende. Ja, da tror jeg er en av store, fordi at jeg er jo ingenting, altså... Da jeg jo. Men jeg er jo ikke en foredragsholder, har aldri holdt et foredrag i hele mitt liv. Hva var første foredrag du hadde? Aller første foredrag noen gang. Og så var jeg jo bedt av Athena da, om å, litt bedt, og litt hadde jeg bedt om det selv, å få den plassen, om å holde foredrag. Og så først var jeg jo bekymret for at ingen skulle komme, men så viste det seg at folk kom. Og så tenkte jeg at, vet du hva, det er jo gratis, de har ikke betalt for dette her. Det var til og med frukost. Det var til og med frukost. Så jeg tenker at da kan den ikke ha all for høye forventninger. Så da på en måte gjorde at jeg ikke var så nervøs som jeg kanskje kunne ha vært. Men så etterpå, når jeg var ferdig, så tenkte jeg, ja, det gikk jo helt greit. Det virket som folk syntes det gikk mer enn greit. Så jeg fikk alt for gode tilbakemeldinger, synes jeg selv. Og veldig, veldig mange reaksjoner. Jeg tror at dette er... Det var litt nytt for folk, ikke nødvendigvis tematikken, men kanskje ærligheten og måten det ble formidlet på var kanskje litt nytt for folk. Ja. Altså, jeg tror, og jeg har sett og andre som har skrevet, at dette var kanskje et av de beste seminarer de har vært på, tror jeg. Og det var folk som har vært på en del seminarer i sitt liv. Jeg vet. Og da blir jo jeg svett. Og så blir jeg jo litt glad, for jeg vet jo at jeg kan bedre enn det der. Så tenker jeg at da skal de få komme på flere. Seminaret det handler om endometriose, historien din, og arbeidsliv og muligheter. Så helt sånn kort i starten her, fortell, hva er endometriose? Endometriose er en, det er jo det som vi kaller for en kvinnesjukdom da. Det er rett og slett at inni livmoren vår så har vi et vevsett endometrie. Det er liksom det som egget fester seg hvis du blir gravid. Hos deg med endometriose, veldig kort fortalt, så er dette vevet andre plasser enn der det skal være. Og da er det ingen som vet hvorfor. Når det er andre plasser, og spesielt uten, altså i selve buken, da, så skaper det en betennelsesreaksjon. Og dette vevet reagerer på østrogen akkurat som da på innsiden gjør. Så når du får menstruasjon, da, så blør du jo da ifra vev i magen, i tillegg til da du blør av menstruasjon. Så veldig mange har jo veldig kraftige menstruasjoner da. Og så fordi det er en inflammatorisk sykdom, altså en betennelsestilstand det blir, du kan jo ikke føre deg et sånn gnagsår som du får på helen, sant? Hvis da blir litt sånn betent, så blir det litt sånn gult, og det er litt sånn klissete. Og akkurat det samme skjer inn i buken, og da er det veldig lett for at ulike organer og sånt fester seg sammen, altså vi får sånne sammenvoksninger da. Mest av alt så er det jo en veldig smertefull lidelse, som rammer ekstremt mange damer, og i tillegg så gjør det at en veldig mange, eller ikke veldig mange, men cirka 40% av alle med diagnosen sliter med infertilitet, da. At de sliter med å bli gravide. Og da er jo fordi at det har satt seg på eggleder og sånt, og gjør at ikke egget kommer der de skal og kan bli befruktet, da. Neste spørsmål mitt var egentlig hvorfor dette er et viktig tema, men jeg tror jo kanskje... Det er jo fordi det er ekstremt mange som har dette, og ikke minst fordi vi, det er skam at ikke vi vet hva det er for noe. Men jeg kan forklare hva det er rent sånn, hvordan det opptrer og sånt, men ingen som vet hvorfor vi har det, og derfor vet vi heller ikke noe behandling. Og så er det jo da at mange av disse damene blir veldig satt ut. Satt ut i relasjoner, i ambisjonsnivå, i muligheter i livet, i arbeidsliv og i andre deler av livet. Så det går utover disse damene på veldig mange områder i livet da.
Og da det blir rett og slett litt for dumt. Du sa at det mange som opplever dette her, og har du et tall på hvor mange i Norge? Det er ulike tall som florerer, og da fordi det en del mørketall, sant? Det er ikke alle som får diagnosen, altså de går med symptom, men på en måte får aldri diagnosen. Men de siste tallene jeg sjekket nå, så sto det opp mot 500 000 damer i Norge. Og så anslår de andre plasser cirka 15% av alle damer da. Det er relativt mange. Hva vil du si vanlig kjennetegn nå på at den har dette? Smerte er vel det første. Men det er veldig forskjell, fordi at en kan ha ganske mye endometriosevev og ikke veldig mye smerte, og en kan ha veldig lite og likevel utpreget smertebildet. Men det er veldig mange som oppdager at de har det på grunn av smerte. Da. Voldsomme menstruasjonssmerte først og fremst, store blødninger, utfordringer med tarmsystem, altså blærefunksjon, infertilitet som jeg snakket om, fatigue, altså utmattelse. Det er ganske mange symptombilder, det er ganske bredt, og da er en av hovedutfordringene med denne sykdommen også, fordi at den blir sendt veldig mange andre veier før en finner ut hva det faktisk er, på grunn av at dette ikke bare er noe som en kan kjenne om dette er i livmorområdet. Så da tar det ganske lang tid ofte før en får en diagnose. Gjennomsnitt i Norge nå ligger vel på 8 år fra en oppsøker lege på grunn av det til en får diagnosen da. Og du altså en av de som har diagnosen. Vi skal komme tilbake igjen til din historie, men det jo greit å bli litt bedre kjent. Så gi noen sånne harde fakta. Hvem Marte? Jeg et veldig kjedelig menneske. Neida. Jeg jo først og fremst mamma da, til 2 flotte unger. Og så jeg lærer utdannet, statsviter og lærer. Aldri praktisert statsvitenskapen, sånn utenom at jeg engasjerer meg i alt mulig. Men jeg har noen utdanning i det. Har jobbet både i grunnskole, altså ungdomsskole, og de siste årene på Stort Folkeskole, som en fantastisk arbeidsplass. Og så har jeg en helt nydelig mann, det sa jeg jo i foredrag også, jeg liker å skryte av han altså, importert helt fra Nord-Norge. Altså, jeg er nok et ganske tøft menneske på noen områder. Har mye meninger. Jeg er litt så nerdete. Elsker å se dokumentarer, elsker å lese meg opp på forskning, alt som har med helse å gjøre. Så har jeg et rykte om at du bor på Stord sin flotteste plass. Uten tvil. Hvor hen er det da? Nei, da vet jo du. Alle på Stord vet, nei da. Det er jo nede i Setravika. Helt nede i Setravika. Hva vil du si er det beste med å bo der? Det er for det første veldig vakkert. En helt nydelig utsikt. Og så er det en ro. Og så føles det litt annerledes ut når du kommer kjørende, når du liksom vipper over og skal ned i Setravika, så føler du at du på en, liksom annen, altså, en helt ny plass på et vis. Og nå når epletrener snart er i blomstring, og det er rett og slett vakkert der nede. Og så er det utrolig masse kjekke folk, masse unger nå etter hvert. Så det er en sånn plass som bare er heim. Ja. Ja, for oss andre som ikke bor der, så er vi jo så heldige at vi kan gå i denne kommunale badestranden av og til. Ja, da kan du. Og det er jo fint da også, men det er ikke det fineste med Setravika. Men dere er hjertelig velkommen der. Ja, så bra. Så har jeg et rykte om at du er glad i å dyrke ting. Ja. Stemmer det da? Ja, glad i det. Jeg er ikke så veldig flink på det. Men jeg er veldig glad i det, ja. Hva ting snakker du om da? Jo, ble det litt mye. Men alt ifra, altså poteter, gulrot, beta, pastinakk, salat, løk, tomater, agurk, jeg vet ikke. Det er såpass. Ja, det er såpass. Så det er mannen litt sånn irritert, for hele spisebordet vårt, altså alle vindueskarmene og sånt, de driver jo forkultivere, sant, for å få ting. Så det er en litt sånn der, det tar litt over huset. Så jeg må på et eller annet tidspunkt få meg i drivhus, har jeg funnet. Har du slurt ut? Ja. Men det, er det et eller annet med Setravik, at ting gror veldig bra der, for at Øyvind Kivik som var her, han har jo en sånn vingård. Ja, de sier vel at nede i sånne viker, sant? Altså det blir lunt og godt, og så er det noe, sier de jo om å busse nærme sjøen, så er det saltvannsvinden, er visst veldig gunstig, både for dyrking og for å ikke få så mye skadedyr og sånt. Da. Så jeg tror det gror godt. Og så har jeg hørt at du har planer om å få deg høns, kanskje, eller i hvert fall har en drøm om. Eller jeg kommer aldri til å få høns, sier mannen min. Men jeg håper de hører på det, jeg har veldig gode naboer som faktisk har garder, sant? Altså nede på selve garden i Setravika. Så jeg driver jo litt sånn lobbyvirksomhet om at vi skal få noen høne på deling. Da er liksom planen da. Hva er det
på grunn av at det ble for lite egg I påsken? Nei, den drømmen kom lenge før. Men da hadde jeg jo et veldig godt poeng plutselig, et argument for disse hønene, selv om de påstår at det sånn dårlig at hønene legger visst lite egg akkurat nå da, sier de. Det nok, det et eller annet her. Ja, det et eller annet med det. Sånn, ja. Og så fikk jeg jo et tips om at du har en historie rundt bryllupet ditt, som var fin, om at bruro ble lura. Hva handler det om? Hvem har du snakket med? Vi gifta oss, altså vi kjøpte denne tomta I Setravicho. Den var alt for dyr for oss. Vi hadde egentlig nesten ikke råd til den tomta. Og da fant vi ut at vi måtte gifte oss. For nå hadde vi så mye lån, og vi hadde unger, og det var styr med testamentering. Så vi gifta oss bare på papiret, og tenkte at når vi har kommet oss I hus, og ting har settlet seg litt, så skal vi ha et bryllup. Og så var det en maidag, det jo noen år siden, der søsteren min da spørte om jeg ville være med en tur på Lærvik. Altså, da gjør hun over til. Om jeg kunne komme og hente henne, fordi Lars, altså mannen hennes, var ute på noe. Og jeg kjørte ut, fly forbanna på han fantastiske mannen min den morgenen. Fordi at, ja, det en annen historie. Men jeg kom I hvert fall ut der, og åpnet døra, og der kom altså en av mine beste venninner fra Kristiansand. Går ned trappen, og jeg bare, hva gjør du her? Du skal ikke på Lærvik I dag, du skal gifte deg. Og så hadde de kjøpt tre ulike brudekjoler, så jeg kunne velge mellom. Da kom frisør og sminkør og sminket meg, og jeg visste fortsatt at det ikke kom med sku. Og så kom det en bil, og jeg fikk da bli kjørt tilbake til Setravicho, ned til garen, der sto pappa I dress og ventet på meg, leide meg over bakken, og ned til den private stranden hos den der. Der sto det et svært partytelt. Og så inn til Halvdan Sivertsen da, og gikk inn, ble da leid rundt hjørnet, og der sto alle mine fine venner og familie og alt, og hadde tidenes bryllupsfest, rett og slett, uten at jeg visste noe ting. Hvordan føles det? Da også litt sånn overveldende, men en følelse jeg veldig elsker da. Mamma og søsteren min, de hadde jo da planlagt dette I nesten et år, og... Ja, nei, jeg tror utenom den dagen ungene blir født, så det kanskje den fineste dagen I livet mitt. Og det noe med når du ikke har forventninger. Altså, det var ikke jeg som hadde lagt det, ante ikke hva som skulle skje. Så jeg hadde jo ingen ansvar for at folk koste seg, eller sånn at ting gikk etter plan. Så jeg bare, med danser og sång, og det var jo live musikk, og fri alkohol og mat og alt var på plass. Så det var rett og slett bare en skikkelig fest. Og så det jo... imponerende at de har klart å holde det hemmelig nå. Ja, men mannen din visste han om det? Ja. Og han har klart å holde det hemmelig? Og han har klart å holde det hemmelig. Jeg vet ikke om han har fortrengt det. Han sånn, han veldig sånn selektivt, så han kan bare legge ting vekk, han. Det sikkert det han har gjort. Velger bare å ikke tenke på det. Han høres ut som en mann. Ja, det veldig klassisk på det. Mm. I dag episoden laget I et kommersielt samarbeid med Ateno. Stort takk til Ateno for at jeg hadde lyst til å være med og lage en sånn episode I Sunnmørepodden. Vi tar noen steg tilbake igjen da, og det skal jo handle om endometriose-saken. Hvor har du lyst til å starte? Altså, hvis vi går tilbake igjen til oppveksten din? Den var veldig vanlig, den. Ja. Ja. jeg var et veldig frisk barn. Men så fikk jeg mensen ganske tidlig. Eller I dag det ikke så tidlig, men det var det da. Og jeg hadde veldig vondt. Egentlig fra starten av blødde veldig mye men da sa jo mamma og alle I min familie at sånn det bare å være en rytje eller ja, være I vår familie vi har veldig vondt og vi blør veldig mye så da, og da når du vet at det vanlig på et vis altså, så stresset jeg egentlig ikke så mye med det men det plagde meg jo det veldig ubehagelig å liksom være 13 år og måtte ha både bind og tampong for å klare en skoletime og du vet, når du reiser deg så vet du liksom ikke om det renner gjennom eller ikke så som ungdom så var nok da litt sånn, det var stress ja. Du var en engasjert håndballspiller ja hvordan var det å kombinere de to tingene der liksom nei, det gikk egentlig greit, altså trening jo da som på en måte har holdt smertene noenlunde I sjakk, altså og da, ja, sikkert litt min personlighet opp I dag, men jeg har jo altså trent hardere etter mer vondt jeg har til hardere trening for å liksom bøte på for det bedre å ha så vondt av trening enn å ha så vondt av andre ting så jeg på en måte kompensert med å trene veldig hardt tror jeg så det har egentlig gått veldig fint jeg har ikke hemmet meg
i idrett og sånt egentlig. Men hva tid merker du, eller hva tid begynte du å tenke på at dette her jo ikke helt sånn som det skal være? Det veldig sent. Altså, jeg hadde nok fortsatt ikke tenkt da, hvis ikke det var leger som sa til meg etter hvert at dette her nok sykdomspreget. Det var alle de andre symptomer mine på en måte som jeg både var innlagt med og som jeg oppsøkte lege for generelt som gjorde at det til slutt var en lege som sa at jeg tror at dette henger sammen med endometriose. Da. Og jeg tror nok kanskje at jeg hadde fortsatt og levd som vanlig, eller jeg hadde jo vært like syk, men jeg hadde kanskje ikke skjønt hva det var for noe hvis ikke det var en lege som fortalte meg at jeg tror det er ditt da. Men hvordan ble du møtt i helsevesenet da i starten? Veldig varierende. Jeg tror det og det veldig mange med denne sykdommen som kjenner seg igjen i da, det at du blir liksom mistenkt for at det noe psykisk. Altså når du kommer inn med et veldig sånn bredt symptombilde, sant? At det her feiler det meg litt overalt, så det jo lett å tenke at dette her noen som ikke tåler spesielt mye, eller her sitter det nok litt i hovedet. Og selv om jeg har hatt masse flotte leger som jeg har blitt ivaretatt av, så har jeg også møtt noen som har vært helt, ikke ville utrede meg skikkelig en gang, fordi at de var sikre på at dette måtte være noe som satt i hovedet. Og på endometriosen, når jeg da hadde fått en lege som sa at jeg tror kanskje dette endometriose, da ble jeg jo sendt videre til en gynekolog her oppe på Stord. Og satte meg i stolen, og da jo ukomfortabelt nok å sitte der og skrive. Og hadde gledd meg faktisk til den timen, for endelig kanskje en fant ut hva det var så feilte meg, for å si det sånn. Spørte han bare om jeg hadde unger, og det hadde jeg jo, jeg hadde to. Og så spørte han om jeg hadde lagt det selv, og det hadde jeg jo også. Og så sa han at dette kan ikke være endometriose, for da hadde ikke du hatt barn. Og så stilte han videre spørsmål. Har du blitt voldtatt noen gang? Og da hadde jeg jo ikke. Og så sa han at fordi at det er ganske vanlig at psykiske ting setter seg som smerte hos dame. Ja. Hvordan føles det? Ekstremt ydmykende. Du er utrolig sårbar når du i den situasjonen, fra begynnelsen av. Og du begynner ikke å argumentere. Altså, du stoler på at den personen som der vet hva de snakker om, og vet det bedre enn deg. og så begynner du jo å tro på deg selv. Altså, kan det være tilfelle at jeg rett og slett har tenkt meg så syk som dette her? Men så var det jo en del av meg også som sa sånn, men det kan ikke stemme. Altså, det må være noe. Dette ikke normalt. Og så oppsøkte jeg jo en ny gynekolog da. Og det var jo bare noen veker etterpå. Og da mente hun å se at det var en del sammenvoksninger, og var ikke i tvil om at dette var endometriose. Og fra da så gikk det jo bare noen måneder til jeg ble operert. Og da var det jo helt krise inn i magen. Ja. Ja, for hva fant de når de åpnet opp? De fant jo ganske mye endometriosevev, og spesielt ned mot tarm. Så de lappet jo en del på tarmen, altså de fjernet endometriosevev og sydde sammen og sånn. Veldig flink kirurg, så jeg slapp jo utlagt tarm, som jeg på et tidspunkt var litt redd for. Og så var jo, for livmor var grodd i lag med endetarmen da. Og blæra måtte de jo rekonstruere, for den var full i endometriose. Og fordi jeg hadde hatt en operasjon på Stord sykehus bare rett over et år før, som aldri burde blitt gjort, så var jo eggledere og alt sånt angrep også. Så jeg våkna jo av den operasjonen med eggstokka igjen, men resten var på en måte tatt, og en lege som tok i meg og sa at det et mirakel at du har unger. For jeg hadde to sykdommer. Jeg har noe som heter endometriose, og noe som heter adenomyose, som egentlig er mye det samme, men adenomyose betyr bare at det vevet som jeg snakket om, det sitter i selve livmorveggen. Da. Hvis du tar oss litt gjennom, altså, hvordan har pasientreiser de vært da? Litt sånn kaotisk. Fordi, igjen da, fordi at dette symptombildet er så bredt, og jeg klarte ikke å se en sammenheng selv, altså, så jeg skal ikke si at det er lett for noen leger heller, men jeg har jo da oppsøkt leger for ulike ting, og da blitt sendt til ulike spesialister som mener ulike ting. Og spesielt tarmen var jo veldig vanskelig å skjønne at hadde noe med noe annet enn tarm å gjøre. Så der har jeg jo vært gjennom diverse runder, for å si det sånn, med ulike
ulike utprøvinger av både behandlinger og undersøkelser. Ja. Jeg ler litt, for du hadde en historie der som bare var helt ekstremt Den synes jeg var fascinerende, ja. Ja. Nei, det var jo da at altså, jeg slet jo med å gå på do, sant? Jeg slet noen fortsatt med det, men jeg var jo veldig ung og veldig aktiv, og det var jo, skulle jo ikke være sånn. Jeg kunne jo gå opp til 3 veker uten å tømme meg, og det jo ganske smertefullt. Ja, det tror jeg på. Ja. Og da var jeg hos, da tar du jo sånn koloskopi, så det er en slange opp i rumpa. Og så finner de jo ingenting, sant, på innsiden av tarmen. Det ingenting som galt. Men så var det han ene legen da, som sa at men det utrolig stramt revhold. Og jeg bare, ok. Da, for det jo ikke en ting du går rundt og sjekker selv, eller, så jeg kunne jo ikke si noe på det. Så sa han at han ville da sende meg til, for det, på dette tidspunktet så bodde jeg i Trondheim, jeg studerte på NTNU, så han ville sende meg til St. Olavs på trykktesting av revholdet da. Da var jeg 21, kanskje 20, 21. Så jeg for opp der helt alene uten mamma og pappa og noen rundt meg, og bare ok. Og så ligger du jo da litt som i en slags sånn gynekologstol og blir da trykktestet. Og så sier han at det ikke noe galt med trykket egentlig her, men det en lite kontakt, altså det veldig anspent i bekkenbunnen da. Så han igjen ville da sende meg videre til en fysioterapi med spesialist i bekkenbunnen. Så det en sånn typisk klasse, det sånne eldre folk med, som sliter med urinlekkasje og sånn, går. Og meg da. Og der, første time da, så konstaterte hun, tok jo da fingre opp i diverse hål og lurte på en måte om jeg kunne stramme og sånn, og da slet jeg jo med. Jeg hadde jo veldig lite kontakt. Så sa hun sånn, men du skal få et sånt støtapparat som gjør at vi kan trene kontakten imellom bekkenbunnen og hoved. Og jeg bodde på en veldig liten hybel, med en venninne på hybelen rett på siden, og kjempetynne vegger, det var veldig lutt. Og jeg fikk jo da en sånn probe som skulle stikkes opp i anus da, og så som skulle gi støt hver dag. Men når du da skulle ta ut den der, så var det jo altså, nesten som å, altså, det var som å poppe tidenes champagnekork. Så jeg måtte ut med nabovarsel, sant? Om at når du hører disse lydene her på kveld, så er det bare meg og bøttpløggen min. Så da var... Men jeg har ledd godt av det da. Det hjelper ingenting da. Men jeg har i hvert fall prøvd. Det ikke alle som hadde taklet en sånn opplevelse. Altså trykktesting og fingre og ting som gir støt. Altså Nei. Det høres ikke bra ut. Nei, og tror jo da at jeg vet ikke om jeg takler det noe bedre enn det andre, men jeg har mye galgenhumor. Jeg ser veldig mye humor i ting og ler godt av meg selv. Da går helt fint. Men også, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare dette, men jeg har veldig god selvtillit. Jeg har alltid hatt veldig god selvtillit. Jeg er veldig trygg i hvem jeg er. Men et veldig dårlig selvbilde. Gir det mening? jeg har ingen problemer med å stå foran 1000 folk og snakke. Det koster meg veldig lite å by på meg selv og snakke om ting og mene noe. Men hvordan jeg på en måte ser på meg selv, altså som både utseendemessig og selvverd og sånt, det har alltid vært veldig lavt. Så i den perioden, og det var veldig mye utredning, og jeg var utrolig syk, så bestemte jeg meg for at jeg skulle være alene. Altså, jeg skulle ikke ha en mann. For da skulle folk skulle få slippe å være med noen sånne som meg. For jeg var ekkel, og jeg var liksom ikke verdt å elske på et vis. Fordi jeg var jo ødelagt, sant? Så, og da tror jeg... Folk synes det er vanskelig å forstå med meg, fordi at jeg framstår nok som veldig selvsikker, og jeg er jo også veldig selvsikker i hvem jeg er som person, men så er selvbildet henger liksom ikke i lag med det. Gir det mening? Det er helt sikkert godt mulig å kjenne seg igjen i det. Ja. Men ifra å tenke da, til at du i dag har en veldig ok mann, som du sier selv, ja. Og 2 unger. Nei, altså han ga seg jo ikke noe. Han var veldig enkel. Han bare sa sånn, men jeg tror at du er meg og deg er steikende gode i lag. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å være resten av livet med deg, sa han veldig tidlig. Og fikk meg jo til å føle meg elskbar igjen da, kanskje. Veldig fort. Så han er jo min, og jeg var ikke så veldig ung når jeg traff han heller. Jeg skulle bli 23
Men han är min första och förhoppningsvis sista skickliga kärleks då. För han liksom som jag slapp helt in där. Ja. Det var så också en lite morsom historia med dig och han när du låg på ett operationsbord. Du tänker att den passar sig I en podcast? Alltså med pröva. Ja, med pröva. Ja, nej, alltså med andra och när jag skulle operera och då visste den ju inte skickligt om jag hade endometrios eller inte. Och då är det sånt att du måste på något fraskriva dig rätten till dina inre organ då. Detta är bara sånt som damer må. Men du kan inte fjärna livmor utan att ha sökt om det och du måste ju självklart samtycka det skulle ju inte bara mangla. Och jag var ju väldigt ung. Men jag sa fram mig allt och visste ju då inte hur jag vaknar för jag sa att de tar väck allt som är ödelagt eventuellt. Och en av de ting de kan ta väck då är den livmorhalstappen. Alltså vet du vet vad det är? Har du varit bort I den? Du har varit bort I den, ja. I hvert fall. Og da blir du jo på en måte sydd igjen fra innsida, sant? For det jo den som sperrer mellom buken og resten. Dette hadde jeg bare hørt noen få kreftpasienter hadde gjort før, og hadde også da hørt noen sånne skrekkhistorier om at du måtte få med deg en sånn koffert, en dildo-koffert hjem, som gjorde at du måtte trene opp da hålet, sånn at du ikke skulle gro igjen. Och så när du kommer på operationsbordet du har inte fått snackat så mycket med legen. Sant? Det är ganska det hälsovårdsnä här går det effektivt och fort. Men lite hade jag fått snackat och så när jag kom in på operationsbordet och fick liksom drugs och gjorde att jag blev ganska glad. Så kom jag på ett spörsmål och då var ju då hur bestämmer de hur de syr igen? Alltså hur djup ska jag bli på ett vis? Och så sa jag till han legen att det Hvis du trenger mål, så sitter mannen min ute på venterommet, og det han må passe. Så det viktigste for meg liksom at det... Altså, så hvis de ville ta et avstøyp, så måtte de bare gjøre det. Da lo de godt, for dette, de hadde aldri fått av spørsmålet før. Og de kunne betrygge meg med at det ganske tøylig, og det skulle være rom for flere. Så han slapp på å stille til... Han slapp. Ja. Kanskje greit. Ja. For alle. Sånn det. Så du har I hvert fall vært på en ganske krevende reise da, med masse ulike både behandlinger og operasjoner. Det som jeg tenkte på forresten, du nevnte at du måtte fraskrive deg forskjellige ting, eller søke om. Ja. Da var det spesielt, synes jeg, på seminariet, at en må søke at det nemnd. En må søke at det nemnd. Altså, fortell litt om det. Ja, nei, jeg vet ikke så mye om det, utenom at jeg måtte ha gjort det da. For første gang jeg måtte gjøre det, da var jeg... Når de ikke visste hva som feilte meg, så lurte de på om det kunne være en syster som jeg hadde som var problemet, og da ville de operere meg her oppe. Og da, fordi jeg tåler prevensjon veldig, veldig dårlig, så spørte jeg om de kunne sterilisere meg samtidig. For da hadde vi tenkt at mannen min skulle gjøre uansett, for jeg blir veldig lett gravid. Men da, og da kunne jeg få gjøre, men jeg måtte søke. Og jeg synes jo da litt sånn rart at det jeg har to unger, det min kropp og mitt valg, men jeg måtte søke til en nemnd. Og det samme når du skal fjerne livmor, så må du søke. Hvorfor det sånn, da vet jeg ikke. Men det ingen menn som må da, hvis de skal... Ingen menn må søke om å sterilisere seg. Nei. Men det forskjell, altså uansett hvor du snur deg her, det stor forskjell på hver mann og damer I, når det gjelder helse. Altså. Fortell litt om hvordan hverdagen I dag? Det mye vondt, ja. Jeg har mindre av de klassiske endometriosesmertene etter jeg fjernet livmor. Så mye mindre magesmerte enn jeg hadde før. Men jeg har fått en kronisk nerveskade av at det har ligget betent vev I buken min I veldig, veldig, veldig mange år. Så noe som heter pudendal nevralgi. Det den hovednerven I bekkenet som forsyner alt med nerve, den de vet ikke helt, enten så ligger hun veldig I klem, eller så hun ødelagt. Og nervesmerte fryktelig vondt. Det vondt å sitte, det vondt å bevege seg, og den styrer også blære- og tarmfunksjonen min, så jeg kan jo for eksempel ikke gå på do selv, stort sett. Ja, for det var et lite prosjekt, altså det måtte planlegges. Det må inn I timeplan, ja. Blir steikende dårlig av de der medisinerne som jeg må ta for å få gå på ro. Og de tar du på en måte på kvelden, og så virker de på morgenen, og da ikke jeg I stand til å få unger på skolen og sånn. Så når vi setter oss med søndagskabalen for neste veke, altså planlegger veka, så må det legges inn hva dag Marte skal kunne drite.
Rett og slett. Eller så går ikke hverdagen rundt. Nei. Nei, for da kan jeg gå i vekevis, ja. Og jeg var jo også i jul, og så hadde jeg ikke vært så flink. Og litt hektisk, og masse julemat og sånn, og da hadde det jo gått all for lang tid. Så fikk jeg voldsomme smerter. Dette var oppe på hytt og på hovden. Men jeg skjønte ikke at det var på grunn av tarmen, fordi at smerten var helt oppe mot nyrene, og jeg hadde også litt feber og sleit med å tisse. Så jeg ringte til legevakten og spurte om dette var noe jeg måtte inn for, eller ja. Og de ville jo selvfølgelig ha meg inn, og da må du helt ned til Valle, som er ganske langt kjøretur fra Hovden, for å komme an på legevakten. Og så kom jeg inn der, og de sjekker opp og ned i mente, og de finner jo ingenting annet enn at her er tarmen veldig, veldig full. Men smerten er jo ekstreme, og jeg har jo resept på morfinpreparat, men da tok jeg ikke smertene. Så hun ville jo da sende meg til Kristiansand med ambulanse. Da sa jeg bare at jeg reiser fader meg ikke til Kristiansand for å drite. Altså, da får være måte på. Når det ingenting annet som feiler deg, så gjør du jo ikke da. Så da kjørte jeg meg tilbake i snøstormen da, og fortsatt, selv om jeg da fikk masse sånn til å få tømt meg, så gikk det 5 dager til, og da hadde jeg nesten gått en måned uten å få kopp på det. Og med pinnekjøtt og ribba og sånt inni der, så det ganske heftig. Ja, det går sånn. Og... det hadde vært... Nei, vi kan ikke spørre om å forklare, liksom, men nei. Men det er, apropos løgnhistorie da, for første gang jeg da oppdaget denne her medisinen som faktisk funker nå da. Vi skulle kjøre til Kristiansand, for vi skulle kjøre til Frankrike i sommer. Og så sier mannen min da at men nå kjører vi nå apoteket i Kristiansand, og så kjøper vi dette tømmemiddelet som han leste om, sånn at du får gått på do, sånn at vi liksom kan kjøre, for da skulle vi kjøre veldig lange strekker, sant? Og det er jo vondt hvis du er veldig forstoppet. Og vondt hvis du plutselig må på do, og du er midt ut på motorveien der. Så da tok jeg den på kvelden, anbefalte dråper, som det sto. Beklager. Og så våkna jeg jo da, før ungene og mann og alt, på denne her båten da, skamdårlig i 60 år, inn på badet, og altså det rant svettet, så svimte jeg jo da av inne på dette doet, sånn at mannen min hørte jo bare det dunke i den der do. Har du vært på sånne do? På båt? Det er rimelig trangt, sant? Det er ikke plass til noen ting. Og fikk ut det da, han kom jo da inn og bare spurte hvordan det gikk, og da lå jo en dam ned forbi meg, lurte på om jeg hadde dusjet, sant? Det hadde jeg jo ikke. Og da fikk jeg jo da tømt meg, og da fulgte jeg jo hele det der doet, sant? Så det var jo nødt til å stå inne på badet og tørke meg. Og synd så synd i meg selv, for det var jo så smertefullt. Og så sender jeg jo da familien, og mamma de var jo med, og, ja, opp til frokost, og så sa jeg, jeg må bare ha litt tid, og så kom jeg opp. Og når jeg da kommer opp, så sitter de og flirer. Og er altså så fornøyd, fordi endelig har vi funnet noe som virker. Så det var null sympati. Det var bare sånn, dette gjør jeg meg i kveld også, Marte. Nei. Men nå har jeg kjørt inn dråpemengdene, sånn at nå blir det ikke så dårlig. Da. Sånn er det. Er det andre ting som hjelper, altså mot smertene? Jeg ligger. Altså, flata ut på sofaen, for eksempel. Så har jeg også et sånt tensapparat som, ja, kan hjelpe litt av og til. Og så er det jo, men jeg har veldig sterke smertestillende. Sånn. Isbading? Da hjelper på hovedet. Det hjelper på hovedet? Ja, og på endometriosen, altså sånn veve. Altså, jeg er jo opptatt av at, nå vet jeg jo hva det er, sant? Og da har jo jeg et ansvar å leve på en måte som gjør at dette ikke sprer seg mer nødvendig. Og isbading hjelper på inflammasjon. Så jeg isbader. For da. Vi var inne på i starten at det er kanskje 500 000 norske kvinner som har endometriose. Sikkert på en skala da, liksom, altså ifra at du har ganske alvorlig kanskje, og noen har mindre alvorlig, eller? Ja, det er veldig store forskjeller. Og noen lever helt fint med dette. Og noen har ikke så mye smertebilde, men sliter med å bli gravide. Altså, vi er veldig forskjellige innenfor denne gruppen. Så det er ikke sånn at alle disse eventuelt 500 000 sliter med å stå i jobb eller ha et vanlig liv, for å si det sånn. Men det er alt for mange. Og så mener jeg at du sa at det er på topp 10 av mest smertefulle lidelser. Ja, det er det. Og på den listen finner du jo ting som nyrestein og gallestein, hjerteinfarkt,
sånn klasehovedpine eller selvmordshodepine så dette. Utenom den der hodepinen så er alle de andre tingene på den liste noe som skjer over et kort tidsrom før du får hjelp og så forhåpentligvis så skjer det aldri igjen. Problemet med endometriose er at dette er noe som er kronisk og noe du skal leve med over tid. Hva konsekvenser får det for samfunnet, tenker du? Det er dyrt. Det er fryktelig dyrt. Det er dyrt at vi driver og opererer så mange folk, sant? De opererer hver dag. De står lørdager på Ullevål og opererer for å klare å få ned køene og fortsatt er det nesten et års venteliste. Det er dyrt at mange med endometriose ikke tar høyere utdanning. Det er dyrt at ikke de klarer å stå i jobb. Det er dyrt at ikke de får unger. Altså, vi er helt avhengig av at folk får unger i dette landet. Så det er først og fremst så er det jo dumt for den enkelte, men for samfunnet sin del så er det jo ekstremt kostbart. Og det hadde ikke trengt å være da hvis vi hadde visst hva dette var for noe. Jeg tror du at det sier det er så dyrt da for AS Norge og sikkert resten av verden, sant? Altså, da skulle du tenke at det her, dette forsker vi på for å få fikse ting. Men den gjør ikke det med en gang det er kvinnehelse, fordi damekroppen er visst nok så vanskelig å forske på, og så ulønnsom å forske på, at hvis ikke du øremerker deg i midlene til at nå skal vi forske på akkurat det, så er det ingen forskere som gjør det. For dere er veldig mye enklere, dere er jevne, uansett hva veka i måneden jeg tester deg på, så får jeg det samme svaret. Men jeg har 4 ulike veker som ser helt forskjellig ut, så du vil få 4 helt ulike svar. Og da blir jo brukt imot oss da, at da er grunnen til at det er så mye vanskeligere å forske på oss, og derfor er det veldig mange som ikke vil gjøre det, for det, forskerne også vil jo ha svar, sant? De vil jo få anerkjennelse for det de forsker på og bli publisert, jeg vet ikke. Men en vil jo ha få signifikante svar, og da er vanskeligere å få på dame. Og som jeg sa på foredraget, så er det jo litt sånn, de medisinerne og de smertestillende og ting som jeg bruker i dag for å smertelindre kvinner er jo medisiner som er prøvd ut på menn. Så det er jo kanskje ikke rart at det ikke funker godt nok. Og vi vet jo da heller ikke konsekvensene av den medisinbruken, fordi det er ikke testet på oss. Ja, hva synes du om det? Altså, hvordan... Blir jo litt forbannet da, gjør ikke det? Ja, jeg blir litt... Tror du det er lov? Jeg tror det faktisk er litt lov. Jeg skulle jo på en måte tro at vi var kommet lenger, og så er det da at vi snakker så mye om det, det er mye mer åpenhet rundt det, og det er stort fokus i media, og det er stort fokus blant politikere, og alle lover at nå skal vi på en måte snu det, men så gjør en det ikke med penger. En bruker ikke penger på kvinnehelse. Og en kan sette ned så mange NOU-er og ting en bare vil, men så lenge en ikke går inn med penger og sier at det er akkurat dette her dere skal forske på, så vil det ikke bli gjort. Du hadde et sitat av vår tidligere statsminister Erna. Ja. Hva var det hun sa? Hun ble spurt under valgkampen i høst om det var en idé å etterligne, altså flere land i Europa nå har fått egne sykefraværsordninger for kvinner med endometriose, så gjør at du skal unngå så mange sånne langtidssykemeldinger, men heller få en tilpassning innenfor den arbeidsplassen du er på, uten at det skal koste deg noe mer. Da. Så ble hun spurt om det var aktuelt å gjøre i Norge, og da sa hun, sitat ganske, tror jeg at dette er sitatet, at hun har hatt mensen i over 30 år, og det har aldri vært problem å gå på jobb, så hun så ikke helt behovet. Har hun da helt skjønt hva endometriose er for noe? Da kan hun jo ikke ha gjort. Og så tror jeg at jeg blir enda mer skuffet fordi hun er dama. Er det lov å si? Fordi at hvis ikke vi... Jeg tenker at vi har en jobb å gjøre med å forstå, få menn til å forstå hva kvinnehelse er for noe. Men hvis vi er dame i tillegg underbygger eller på en måte undergraver hva dette alvoret i dette og hva dette egentlig er, så vil det være veldig vanskelig å nå gjennom med det til de som ikke kan kjenne det på kroppen selv. Opplever du at det er mange myter rundt dette med endometriose? Ja, den største myten er jo at alle er infertile, sant? At ikke noen kan få unger. Fordi over halvparten sliter ikke med å få barn. Så da er jo kanskje en myte. Og så tror jeg at
dette med at det bare er mensen. Du hører det veldig ofte, men det bare mensen, hvor gale kan det være? Det nok noe som henger i folk enda, tror jeg. Det vi mest da. Men jeg tror jo at folk mer og mer begynner å forstå hva dette fordi det har vært så mye opp i media det siste. Kanskje på litt feil måte, men det noe i hvert fall i søkelyset da. Hvordan har diagnosen din påvirket arbeidslivet ditt? Alt for mye, vel svaret. Jeg har jo hatt flere dager enn vanlig med vanlig sykefravær, og så har jeg hatt perioder med sykemeldinger. Spesielt etter jeg fikk unger, for det ble mye verre etter jeg fikk barn. Og så etter hvert, så denne, de ulike operasjonene jeg har vært igjennom de ulike operasjonene, så har jeg jo hele tiden håpet at nå på en måte, nå jeg ferdig, og så har jeg jo bare gradvis blitt dårligere og dårligere. Så nå står jeg jo utenfor arbeidslivet. Og da jeg veldig uvant, og ikke en god følelse for en sånn som meg, som egentlig brenner veldig mye for den jobben jeg har gjort da. Så hadde du en rimelig drømmejobb på folkehøyskolen her på Stordag? Ja, hadde du det. Og nå må jeg liksom gi den til noen andre da. Det er surt. Ja, det er veldig surt. Men jeg unner andre å få den egentlig, som jeg skulle gjerne hatt den selv. Men det da krever noe å ta opp disse tingene her med arbeidsgiver? Jeg tror for veldig mange er det da. For meg så har det ikke vært så vanskelig. Men da nok litt personligheten min. Og så har jeg stort sett hatt dame som sjef. Tror jo det vanskeligere for de som har mannlige sjefer. Og så tror jeg at du, hvis ikke du har en sånn personlighet der du ikke synes det vanskelig å snakke om kropp og tiss og alle disse tingene som det innebærer på en måte, da, så føles det inderlig privat. Det føles mer privat å ha store menstruasjonssmerter og alle de følgefeiler som følger med denne sykdommen, enn det gjør å for eksempel ha leddgikt eller ja, andre sykdommer som ikke er knyttet til underlivet. Da. Og jeg tror det litt av problemet her. På dette seminaret på 8. mars, nå var det jo kvinnedagen, så da kan det være at det da skremte vekk litt menn kanskje da, men det var jo ikke veldig mange menn som var til stede. Det var ikke da. Det blir jeg litt sånn skuffet over. Fordi at, og nå skal jeg skal ha nytt foredrag også, og det jo flere menn, men det fortsatt stor overvekt av dame. Vet ikke om en tenker at det ikke angår deg. Da kan være det ene, og så tror jo jeg at det har blitt ført en jargong og en måte å snakke på av mange dame, veldig mange har gjort mye bra også, altså, men som har gjort at det har blitt en sånn liten oss mot deg mentalitet, og at en føler at det da var redd kanskje for at jeg skulle snakke om det på en måte som gjorde at det hørtes ut at det var menn sin feil, at vi hadde dette problemet, at ikke samfunnet var kommet lenger, eller og da er absolutt ikke det jeg hverken gjør eller står for. Jeg tenker at dette her dette er et samfunnsproblem, og det vil være svært lurt for alle som er ledere, både i stort og smått, å ha kunnskap om kvinners helse for å kunne unngå som høyt sykefravær, unngå lange sykemeldinger, og skape et rom på en arbeidsplass som gjør at folk kan bli møtt med forståelse. Da. Det er ikke et mål at sjefen din skal vite hvor tid du har mensen, det er ikke det handler om. Det er ikke, alle trenger ikke å være like private i måten de snakker på som jeg, men da å kunne omtale dette som en sykdom, og ikke som noe privat, og noe som på en måte er liksom tabubelagt, vi har ikke råd til at dette er en privat sak. En av de som var der var jo rådmannen vår her på Sord, eller kommunedirektør etter meg forresten. Ja, det visste jeg. Ja. Hva feedback fikk du ifra ham? Overveldende dag. Nei, han var, jeg tror han var litt sjokkert. Jeg tror, altså helt oppriktig, jeg tror ikke han visste om dette. Altså, omfang av denne sykdommen, hva det egentlig var for noe, og heller ikke hadde da reflektert så mye over hvordan vi kunne legge til rette i arbeidslivet for dette. Så han var veldig takknemlig, veldig raus i tilbakemeldingene, jeg håper jo at sånne som han trapper opp, veldig takknemlig for det, gjør at folk skjønner at dette er noe som angår oss alle da. Og at folk i posisjoner trenger å vite om dette, trenger å kunne nok til å ivareta de som jobber for dem. Har du noen flere tips til deg som er arbeidsgiver eller leder, i tillegg til de tingene som du har sagt nå? Hvordan kan en legge til rette for arbeidshverdagen? For det første så må en jo
kommer i en posisjon der folk vet at de kan snakke med deg. Og så må en lese seg opp hvis ikke en kommer og hører på sånne foredrag da. Sånn at en har da kunnskapsgrunnlaget som skal til. Og så har vi dessverre et klasse, fått et, nesten et slags nytt klasseskille mellom de som jobber i privat og offentlig sektor. Før så handlet det mest om lønn, men nå handler det også om fleksibilitet. Det veldig mye enklere å ha en fleksibel arbeidshverdag i det private og i næringsliv. Vi så jo da under korona, veldig enkelt med heimekontor. En kan legge opp dagene sine litt mer selv, og det lettere for sjefer å gi rom for den fleksibiliteten. De som jobber i offentlig sektor, de har ikke den samme fleksibiliteten. Og den har blitt mindre, og heller enn mer, og de færre folk, sykepleiere, lærere, der som vi finner flest damer, da er der som det er minst fleksibilitet. De har ikke tid til lunsjpause engang. Og der kan en ikke komme inn og si sånn, jeg er verst på morgen, er det mulig for meg å heller på en måte skyve arbeidsdagen? En kan ikke ta heimekontor. En kan ikke legge seg ned og ta en 10 minutter hvis kroppen er skikkelig vond. Så vi har dessverre fått, ja, som jeg sa, et nytt klasseskille mellom privat og offentlig sektor, og vi finner flest damer i det offentlige. Hvis det noen foreldre som lytter da, og som lurer på om de har et barn med endometriose, har du noen tips eller råd til deg? Det også tidlig oppsøke legehjelp, og helst gynekolog. Du blir jo ofte henvist da, fra fastlege til gynekolog. De gjør ofte ikke undersøkelser på veldig unge folk, hvis de veldig unge, men den får da satt i gang hormonbehandling tidlig. Mange foreldre kvier seg jo for å sette ungdommene eller de yngre jentene på prevensjonsmiddel, sant? Fordi at en tenker at da trenger en ikke før det er aktuelt å ha sex. Men for deg med endometriose så er det helt avgjørende at en får i gang tidlig. For en bør helst stoppe blødninger og unngå å blø så mye, fordi da sprer endometriosen. Så da å holde sykdommen i sjakk er jo da en håper på. Så tidlig inn, oppsøker lege, og ikke være redd for hormonbehandling, selv om de er unge. Da kan man at noen lytter nå, og så kjenner de seg litt igjen i din historie, men så har ikke blitt, eller fått diagnosen selv. Hva bør det gjøre? Det er egentlig det samme. Ja. Det er egentlig å gå til gynekolog. Altså, og så tenker jeg at vi må stå litt på selv. Altså, skriv ned, for når du ligger og skriver, så mister du alle poenger dine. Alt det du hadde tenkt å si, da glemmer du da du havner i den stolen. Så skriv gjerne ned symptomer dine, de tingene du lurer på, og ta det med deg. Og så finnes det grupper, sånn endometrioseforeningen, andre, og grupper på Facebook, som en kan stille spørsmål, både med navn og anonymt, for å få svar. Men det viktigste er nok å oppsøke gynekolog, og tørre å si, jeg tror at jeg har endometriose. Jeg har disse symptomer. Jeg forventer å bli henvist videre. For det dessverre sånn at den eneste måten å få en sikker diagnose på, da med en kikkelsoperasjon, og en bør ikke gjøre det på små lokale sykehus. Det veldig ærlig, men da bør en ikke. Det spesialkompetansen på de større sykehusene, og det der det forsvarlig å gjennomføre disse typer operasjoner. Jeg mener at du sa at du kunne stå i kø for en operasjon, ja. Så valgte du å gå privat. Ikke det er litt surt at det må være sånn? Altså, du kan stå og vente kjempelenge, eller du kan betale penger selv? For at akkurat den samme legen skal operere deg. Ja, ja. Det også var litt sånn tankevekkende. Det er veldig kjipt, og så føler jeg meg jo, det er et strid jo veldig mot det jeg står for, rent sånn politisk, at det skal være sånn. Og jeg har jo ikke lyst å spille på at jeg er så privilegiert at jeg har folk som kan betale dette for meg. Men samtidig så var jeg så syk at det føltes rett å gjøre det. Men det er litt fordi at det er sånn at du må til de store sykehusene, og fordi de da får pasienter fra hele landet, så blir ventelistene veldig, veldig lange. Det er få kirurger som spesialisert på dette, og de skal håndtere veldig, veldig mange damer og jenter som kommer inn, og da blir køene ekstremt lange, og så er det etterslep enda etter korona, fordi da ble jo ikke dette prioritert, og så har de da prøvd å hente det tilbake igjen, men det er fortsatt alt for lange venteliste. I tilfelle noen politikere lytter nå, da, og har lyttet helt til nå, da er det ikke godt å si. Men har du noen oppfordring til deg? Altså, hvordan skal de ta tak i denne saken her?
For det første så må en jo tørre å bruke penger på forskning, fordi at vi trenger forskning. Og så må en se på hva er det vi kan gjøre for disse damene. Altså, nå er det jo satt ned en NOU, de er veldig glad i det NOU-en da, for å se på sykefravær og dame og kvinnehelse da. Fordi vi ligger jo langt over dere menn på sykefravær. Og da er jo, endometriose er en av grunnene til det. Det er jo endometriose overgangsalder, så er de største kvinnehelsegrunnene. Da må en velge å bruke penger på det, fordi at kostnaden i andre enden er så ekstremt mye større. Sånn som jeg sa, så er det jo ikke sikkert at politikere har lyttet helt til noe, men du som lytter da, hvis du kjenner en politiker, så kan du jo sende deg et lite tips om at denne episoden her bør de kanskje få med seg. Det er ikke så dumt. Dette tror jeg folk trenger å høre. Det tror jeg også. Og så kom på foredrag og les deg opp. Tør å høre om det når folk snakker til deg. Jeg tror mange lukker øyrene med en gang. Det er bare, oi, dette her er veldig privat. Dette har jeg ikke lyst til å høre noe om. Men tør å høre når folk snakker. Og tenk at det angår deg også. Hvis du ser litt fremover da, altså hva er planen videre i livet? Våger du å tenke? Jeg gir meg jo ikke, men jeg er jo, altså jeg er opero, som er de som driver med sånne arbeidsavklarings, ja. De har jo sagt at jeg er 100% ufør fra alle yrker, og da er jeg nok rent sånn fysisk, men jeg nekter og tror at ikke dette hovedet kan brukes til noe. Så da jeg er på leite til noe inne i hovedet mitt, er muligheter jeg har til å bruke hovedet mitt der som kroppen ikke får til. Så nå skal jeg holde et nytt foredrag, og så driver jeg jo lobbyvirksomhet for at folk da skal høre hvem jeg er og hva jeg kan, og håper at jeg på et eller annet tidspunkt i hvert fall, om jeg ikke kan komme 100% ut i jobb, så at jeg kan finne en eller annen vei her som er fleksibel nok, og som gjør at jeg kan bidra med noe. For et eller annet må det gå an å bruke meg også til. Jeg tror i hvert fall de som var på det seminaret sist, er helt enig med deg i dag. Håper det. Vi har jo nevnt det, du har hatt seminar på Athena nå et par ganger, når denne episoden kom ut. Hvis noen har lyst til å boke deg inn til flere seminar, hvor finner de best tak i deg? Da må du søke meg opp på gule sider eller noe sånt. Jeg er klar til å få kontakt med deg via Facebook. Ja, det er via Facebook også, Jan. Jeg har også Instagram, men jeg er veldig litt aktiv på sosiale medier. Der sier jeg til noe at jeg må komme meg. Så da er planen at jeg må litt opp og gå på sosiale medier, kanskje. Men bare ikke null må ta kontakt. Jeg er god på å snakke om det meste, så det er bare til å spørre. Yes. Ja, men bra. Vi ønsker i hvert fall lykke til, og så håper vi at det blir masse forskning og at de eventuelt kan finne noen gode løsninger. Da setter vi på. Takk for at du lytter til dagens episode av Sunnhordland-podden, og har du lyst til å gi en tilbakemelding, så er det kjempestas om du sender en melding, enten til meg eller til gjesten som jeg hadde med meg i dag. Det er alltid inspirerende å høre ifra deg som har lyttet til episoden, hva du synes. Har du lyst til å gi podcasten en vurdering i Apple Podcaster eller noen stjerne på Spotify, så setter jeg også stor pris på det. Har du kritikk og konstruktiv tilbakemelding, så er det jo kjempestas om du sender en e-post til for eksempel post@sunnhordlandpodden.no. Og hvis dette var første gangen du lyttet til podden, så håper jeg da at du har lyst til å sjekke ut flere episoder i arkivet. Det er så mange gode folk fra Sunnhordland som har vært innom studio og delt om det som de brenner for. Og jeg håper da at du har lyst til å slå følge med podcasten i sosiale medier. Du finner oss på Instagram og på Facebook. Det er også veldig flott om du har lyst til å sende inn ønske og tips om personer som du mener bør være med i podcasten fremover. Da ønsker jeg deg en fin dag, og så poddes vi plutselig igjen hvis alt går etter plan. Podcasten er produsert av Kjetil Fyllingen.